Velkommen til FD World! Mitt navn er Daniel, og jeg bor på Sunde og går på Sunde skole. Jeg går i 4. klasse, men skal snart begynne i 5. og jeg er 11 år. Og nå skal Frode fortelle litt om seg selv. Ja, jeg heter Frode Indreide, bor ute på Sunde med Hapsfjord, går i 4. klasse på Sunde skole, og jeg også skal snart begynne i 5. Og nå kan Daniel få lov å si litt. Ja, for vi startet med dette programmet her, for vi vil gjerne ha litt av en hobby. Og jeg tror det fjeset har vi kommet i gang. Det programmet her, det handler om vi tar alltid inn gjester, og vi tar... Har konkurranse. Ja, konkurranse, ja. Og noen ganger kan noen danse her. Det kan vi dessverre ikke ha i dag. Og mye annet skjer. Ok. Nå skal vi få inn gjesten vår. Ja. Ok, hei! Så fort du kom fra meg. Vel, vi skal snakke om skolen i dag også. Hva alle synes om skolen. Vel, hva synes du om skolen? Jeg synes det er en ganske grei plass, men av og til kan det være kjedelig for noen mobber det av og til. Og alt sånt. Vet du, sånn var det når jeg kom hit til skolen, og mange som mobber meg. Men, kjedelig. Men, ja, hva synes du om læreren, eller frøken? Var det lærer eller frøken? Vi har jo en frøken da, og hun er ganske grei, men av og til kan hun være ganske streng også. Mm-hmm. Ja, og hun har dere i alle timer? Nei, så har vi en som heter Inger Marie i ordfag og kristendom, og så har vi en som heter Britt, noe annet som greier i gym. Ok. Hvilke fag synes du er best i, ja? Helst matte. Hvem synes du er kjedeligast da? Det tror jeg nok i kristendom eller noe sånn kristendom. Ja, jeg får nesten ikke mening noen ting sånn. Jeg vet det, det er litt vanskelig å forstå at det er noe da. Vel, da får vi gå over til konkurransen vår da. Ok. Ok. Hvem skrev boken som filmen Ronja Røvedotter er bygd på? Det tror jeg Astrid Lindgren. Det var riktig det. Hvem var agent 007, også kjent som? James Bond. Riktig. Hva er et tresteg? En friidrett. Det er riktig. Hva heter heltene i døden på Oslo S? Peter er proffen eller noe sånt. Eller proffen, vi kan si det var riktig, det var hesten da. Ja. Hvilket instrument spiller Elliot John? Det er piano. Riktig. Hvem er Miss Marple? Miss Marple... Verdens peneste dame. Nei, det var feil. Det er en detektiv. Ja. Hva heter filmen som har navnet på, med bare to bokstaver, hvor det finnes en liten søt skapning fra rommet? E.T. Det er riktig. Hvem stjeler alltid gulrøtter til Elmer Midd? Snøre Sprett. Det var riktig. Hva heter musikkformen hvor man snakker, synger? Rap. Riktig. Hva heter jenta fra film og teater som har rødt hår og en god sangstemme? Sissel Kyrkjebø. Det var jo feil, du er Annie. Hva heter de tre brødrene Dahl? Roms. Ja. Klaus. Ja, riktig. En til da. Vi skal hjelpe litt av det. B. B. R. Kommer du ikke på det? Nei. Ja, det er 10 minutter. Ja, Brumund er det. Ja, ja. Ok, hvem spilte hovedrollen i Rosa Panther-filmerne? Rosa Panther? Ja. Christopher Reeve. Ja. Nei, du tok feil det svar. Det var Peter Seller. Ja. Hvem spilte hovedrollen i Superman-filmen da? Christopher Reeve. Ja, det var riktig. Hvem prøver alltid Per Ulf å fange? Stempelbein. Ja, Pippi sa stempelbein. Eller, ja da. Hvem skulle til Seters for å gjøre seg fete? De tre bokene brøse. Da ser det ut som du har klart å svare på alle. Har du kapsen, Frode? Ja, da har du vunnet en sånn kaps.
Tusen takk. Vær så god. Vær så god. Ja, så han skal danse i noen program, bare noen par stykker, men ikke i dette programmet, tror jeg. Vi har ikke helt fått tak i musikken enda, så det blir nok i neste program. Ja, jeg skal danse disco. Ja. Ok, du kan bare titte her ute i programmet, du. Ja. Ja, da er det... nå kan vi snakke litt om skolen, har vi siden sånn det? Ja. Hva synes du, Frida? Nei, jeg synes det er veldig kjekt å være der. Ikke alltid når noen plager deg og sånne ting, men ellers er det kjekt. Og vi har kjekke frøkner, og jeg liker best... skal vi se hva... Ja... Hvilke fag jeg liker best? Det var litt vanskelig. Jeg sier engelsk. Engelsk? Ok. Jeg skoler grei, samme. Og det er litt dumt å alle andre plager. Skolen er grei, for der lærer vi. Hadde vi ikke hatt skole, kunne vi ikke lært når vi ble voksne. Har vi ikke lært å ha et program heller? Nei, det er sant. For da kan vi ikke lete eller snakke eller sånt vi gjør. Men da får jeg å lære. Det synes jeg er veldig grei. Og mitt beste fag, det er gym. Og mitt verste, det er musikk. Blokkfløyte. Frøken sier at du skal legge følelse i det. Men jeg synes ikke det er noe følelse. Bare høres noe plystring. Ja. Ja, og da var det vel kanskje ikke så mye mer å si. Nei, men vi kan bare få si at kanskje vi kommer til å lage flere program. Ja. Og vi håper dere ser på oss da. Ja, ok. Det var alt for i dag. Ha det! Vi gikk i salt og laget og skuffet inn på sild. Den kom i millioner, millioner. Og våre raske koner var med og tok imot. Da løp forbi Tananger, de stolte skuter i en dans. De skulle til Stavanger, og det gikk vett med glans. Der fikk vi pris for fisken, pris for fisken. Og mannen bakom disken var god som Norges Bank. Vi spiste simple retter, og de gikk også billig ned. Om slik som koteletter, vi visste ei beskjed. Vi kumla fikk med dott, de fikk med dott i. Og det smakte godt, i en skål som sulten var. Vi holdt oss aldri fremme, ved noget valg. Og ikke sto vi selv med våre stemmer, de styrende imot. De sto for hele greien, hele greien. Vi gikk for dem av veien, og sagte ei en døyt. Vi lånte ei av noen, holdt krav og gjeld ifra vår dør. Løp ei med kontrabogen, som nu så mange gjør. Vi visste ei at sige, ei at sige. Av svindel og det svige, tenk hvilken herlig tid. Han var litt oppjagt i tempo, den der, men nå synger han fort før det begynner å regne igjen. Men denne her nesten, den må gå sent. Og han... pointet med viser er å si at alle ting kan ordnes hvis de bare tas med ro. Jeg vil synge deg en vise om en ganske liten and som har hjemstandsrett i byen midt i selve breia vann. Hun har ingen store tanter, og så vidt som jeg vet av, har hun, bortsett ifra maten, heller ingen større krav. Hun er bare en and, bare and i breia vann, og om travelhet, ingen verdens ting hun vet. Hennes tid er mer enn god, til å styrke hennes tro. Og at tingene kan ordnes,
hvis de bare tas med ro. I en verden full av kulde, bitterhet og uforstand, var det kanskje nok så nyttig å få bruktet inn en and. Kanskje fikk vi tid å tenke, kanskje sluttet vi å slå, hvis vi stanset og ble stille for det store i det små. Det er mangen en and, flere enn den i breia vann. Det er lysglimt små, som vi burde akte på. Verden er i grunnen god, hvis om anden vi forstod, at de fleste ting kan ordnes, hvis de bare tas med ro. Siden det skal være Stavanger-stoff dette her, så kommer vel ikke unna August Mauritsen si visa. Det er noe med det gamle. Det er noe med det gamle, det er noe med oss sjøl. Det er noe med Stavanger-stammens brød. Det er noe med å være den du er og den du var. Bare husk hva Alexander Kielland sa. Han var mye mer enn meg, men la meg si for egen del at han var siddis inntil margen av sin sjel. Det var han som skrev til dottera fra utlandet et sted, at midt i breia vattnet hører jeg nå til. Ja, midt i breia vattnet hørte han nå til. Det er noe med miljøet, det er noe med vår arv. Vi er snare, men vi liker ikke slarv. Du kan gå en tur i parken under tunge bøketrær. Hvis du søker holdepunkter, er de der. Halvveis gjemt og halvveis glemt, i mudler busker i en krok, står han oppstrelder ei tunge luktebok. Det var han som så på samtida og sa om det han så. Det er en galen klode jeg er havna på. Det var en galen klode han var havna på. Det er noe med det faste, det er noe med å stå trygt på plattformen som du er født på. Hvis du først har forstått det, kan du være der du er. Det er her og bare her du hører til. Hva er liv og hva er lek? Kan der trekkes noen strek? Spør du meg, så spør jeg like gjerne deg. For jeg vet, og det er like sant, og visst så jeg er meg, at uten byen vil jeg ikke være meg. Nei, uten byen vil jeg ikke være meg. Alexander kunne smile, og han Sigbjørn kunne se. Og med andre med, det er ikke det. Men å stå for heila vera, så et sentrum der det skjer, er en rolle vi kan styre oss for her. Derfor må du svelle skrøyte med ei lita klype salt. Sjøl Stavanger kan'kje overkomme alt. Gi oss fred, så skal vi se hva vi får til med byen vår. Han er ikke mer enn 868 år. Han er ikke mer enn 868 år. Når mor mi får ånda i ny og inne,
brev der du spør meg om hvordan det står til med meg og med matstellet mitt. Da slutta humor med de herligste ord, så en så esidisk kan høre på jord. Kom hjem og få kumla med dot. I kom hjem med det første og fortaste fly. Kom hjem for å være for godt i de rektige kumlenes by. Hvor får du der inne i staden den ekte stavangerske maten? Kom hjem til Namo, kjære baden. Kom hjem og få kumla med dot. Og herlige London, og herlige mor, du er vel den beste på jord. Om jenter mi skriver mi skjønneste ord, jeg røver det ikke det spor. For det må du tro at den kunsten kan du, og få meg til å grine, så det er ei gru. Kom hjem og få kumla med dot. Kom hjem for å være for godt i de rektige kumlenes by. Hvor får du der inne i staden den ekte stavangerske maten? Kom hjem til Namo, kjære baden. Kom hjem og få kumla med dot. Ja, det skal du vite at hvordan det går til med deg, hvor i verden du er. Ja, hva du så driver og småhotre med, og ikke har helle med det. Det er ikke så trist, for du vet jo så visst om ei så vil smile til syvende sist. Kom hjem og få kumla med dot. I kom hjem med det første og forteste fly. Kom hjem for å være for godt i de rektige kumlenes by. Hvor får du der inne i staden den ekte stavangerske maten? Kom hjem til Namo, kjære baden. Kom hjem og få kumla, kom hjem og få kumla, kom hjem og få kumla med dot. Takk for oppmerksomheten med den vi ikke kan la være å synge når vi er på stranden. Jeg har ikke sti og mas, leve så godt. Helt uten mynt og fjas har jeg det flott. Selv om jeg arver hans kone og hans far, om jeg har latterbar, så er det lovlig å være med på en sveng. Slutta og klar. Jeg er fytte på strande, jeg er stranda gutt. Tre gang støvler en opp for meg, tra-la-la-la-la. Jeg får ikke skjeva med vonde smør, tra-la-la-la-la. Om jeg mangler kulle, så har jeg alltid humør, tra-la-la-la-la. Vi har ikke springmadrass, halmen er god. I seng og får vi plass, fin to og to. Vi har ikke telefon, niks radio. Vi har ikke Chesterfield, slett ingen bil. Jeg er født på stranden, stranda gutt. Ei tohjulskjerra er nok for meg, tra-la-la-la-la. Tenk at vi har ikke telefon, tra-la-la-la-la. Vi har ikke jo-jo, men det tar jeg med ro, tra-la-la-la-la. Vi har ikke kjeller med fin akkevitt. Far min han drikker ikke annet enn sprit. Aldri får meg i hus, bringer det brus.
tusen, vi har ikke syltetøy, men har det gøy. Jeg er født på stranden, jeg er stranda gutt. Friske sjøluft er nok for meg, tra-la-la-la-la. Her ser du sittis med strake knær, tra-la-la-la-la. Men der finnes noen her som har gildere klær, tra-la-la-la-la.